Kari Traa fra Voss skal forsvare Norges ære i kulekjøring for kvinner. Okay, here we go. Numero uno, Kari Traa. She has won everything. Olympic bronze, the only thing really missing from her repertoire, Olympic gold. And look at the aggressive style off the top. Yeah, hell yes! Foreløpig andreplass på Kari Traa fra Voss. Your Olympic champion and gold medalist representing Norway, Kari Traa. Når jeg hadde vunnet OL i Salt Lake 2002, så var jeg litt sånn, hva skal jeg finne på nå? Skal jeg slutte, eller skal jeg begynne å studere noe? Hadde lyst til å bli møbelsnekker, eller tanntekniker, gullsmed eller noe. Så sier Kjem Hans med denne ideen da, var å hoppe fallskjerm på Voss, fint vær og sånt. Og vi hoppte, og så sier han, Kari! Vi skal ikke lage en sånn huekolleksjon med Kari Traa, da. Hei, jeg heter Hans. Jeg er 46 år, gift, 3 unger, men ikke fanatisk. Jeg hadde den ære av å drive med kulekjøring i mange år, ifra jeg var 14. Undervegs da så dukket det opp en liten jente som heter Kari Traa. Og jeg så jo med en gang at hun var veldig annerledes enn alle andre jenter. Kari Traa, det er en skikkelig kjerringenavn. En bodeie som står, sitter på fjellet og melker kyr. Sant? Det er jo da det forbinder med Kari. Det er ikke mange på min alder som heter Kari, liksom. Og jeg hadde jo ikke kunnet tenkt meg å kjøpe i huet, så stod Hans Engel Sneide på, selv om han var liksom, har alltid liksom vært et forbilde for meg. Da. Men han overtalte meg da. Det var jo sommeren 2002, ja. Hun lager jo klesskjøl, så hun er jo et unikum. Altså, hun strikker jo og syr og ordner og styrer. Plutselig så, om det var Kari som sa det i hvert fall, jeg tror ikke jeg hadde selgt en hua med navnet mitt på, sa jeg Kari. Så, og i svarte negen, da skal vi fikse. Den var veldig fine da. Sånn tunne flishue med fargerikt print på. Heite Kari Traa. Og så kom vi på messene, vet du, sportsmessene. Hadde du ikke fått prøve eller noe ting på at det, for vi var jo litt sent ute, selvsagt. Og så hadde vi alt på tegninger. Og disse her butikkene, vet du, kjøpte inn. Og etter da så er jo det en fantastisk reise. Fått stått på ski samtidig. Promotert varemerket sitt. Og så nå er det pikeleg rett av Norges mest kjente varemerke. Det er faen ikke noe å kjimse av. Det er vi stolte av. Jeg er jækla dårlig å flette. Nei, men du må ta deg litt sånn god tid. Åja, ok. Ja. Har du strikkepinner med deg? Ja da, jeg har strikkepinner. Hukser du strikket hodet i gamle dager? Ja. Kjære Kari, hukser du da? Det var jo sånn vi kom på, den der ideen om å lage egne hodet. Ja. Og hukser nå, når du ga meg sånne bulehue, liksom sponsor. Altså, jeg tror du ga det på pur faen det styggeste her, da. Jeg lagde mine egne, så klippte jeg av det bulemerket og limte det på og sydde det på. Det er fint. På, ja, det stemmer. Jeg sydde på bulemerket. Ja. Stemmer da. Stine Lise Hattestad vann jo OL-guld på Lillehammer i 94. Og så tok Kari bronse i 98. Gull i 2002. Og sølv i 2006. Det gikk egentlig ganske oppover. 2000 og 2001 så vant jeg nesten alle verdenscuprenn jeg var med på. Når jeg ikke gjorde det bra, så krasjede jeg eller et eller annet sånt. Men jeg kunne få en sånn lite notis i VG kanskje hvis jeg vant. Så var jeg så smart at jeg stilte litt lettkledd opp i et magasin som heter Ultrasport. Det gjorde ingenting at hun tok av seg bukser og viste frem høno. Bildet med litt... Den posituren her, med ikke så masse klær på. Men jeg hadde sånn protect-skinner da, så jeg var liksom...
jeg synes bildene viste i hvert fall styrke. Ikke sånn lite dollar som blir tatt bildet opp ifra og ned, men på en måte fotografen lå på gulvet og tok bildet av meg opp. Da ble jeg kjent i Norge. Da visste folk liksom hvem, at det var en sånn der vossa bodei og så drev på å kjorde kula og egentlig var ganske god på ski. Så når jeg hadde tatt disse bildene av vår OL-gull til sammen, så var det liksom greit, synes folk. Jeg tror de fikk en litt sånn her, var ikke så galne i bildene likevel. Du tenker på sympatibildet, ja. Vi hadde en lite sympatibilde når Kari tok av seg truso for ultrasport. Fikk tak i ekte Dainese-topp og blå øyenskygge, og så tok vi tilsvarende bilde og hengte det opp i butikken på Voss. Til far min sin store forskrekking. Han syntes ikke det var et fint jolabilde, for da hang jo det på julaften også. Knallbra! Kari er jo ekstrem, og vi andre prøver å henge med. Vi hadde jo fått noen sånne billige reklameflate rundt i byene i Norge. Og så, hva skal vi måke på der da? Vi har noen julegreier. Så fant vi ut, ja, da kan jeg leke nissen opp i sleden opp i himmelen, og så kan jeg ha reinstyr. Og så, ja, så kan reinstyrene vi nakne mannfolk, ja! Ja, nå er det siste har jeg vært med i denne danseverden, og da måtte vi lage noe og spille litt på det, så da tok vi hele danseverden inn på loven på Voss. Dommerne ble saua, vår dansepartner min ble sau, publikum ble sau. Men da har vært alt mulig rart av ting som dette ned. Det var en som kommenterte at, i media at det var mafialigaen på Voss. Og da tenkte vi, ei, kall oss mafia, skal vi jagge vise deg? Og så har vi sånne her greier da. Hva kaller du en mann i G-streng på Voss? Jo da, kar i tråd. Så har vi altså ramlet inn i, og så heldige, flaks på å rett og slett lykkes. Og da tror jeg egentlig at det er enkle bygda sjel i for Voss, da hjelper på. Så har vi det utrolig kjekt på jobben. Vi sier, har vi det bra på jobbet? Ja, for faen! Den er fast. Du hører hun snakke sånn bygdis nå. Hører du da? Hun rodlet opp æren nett som ordet. Og... Ja, men jeg rodlet på æren da jeg var liten, frem til jeg begynte på skolen. Og så var jeg jo eneste i klassen som rodlet på æren. Hva heter du da? Jeg heter Kari Trå. Og var jo mobba, vet du. Så begynte jeg å si navnet mitt uten R. Kari Trå, liksom. Det var ikke kult. Jeg har jo alltid, fra jeg var liten, jeg var veldig opptatt av å lage ting. Mutteren er fortsatt litt fortvilet, for hele loftet hjemme er jo fullt av mine sånne halvferdige prosjekt. Det jeg tror med disse her første kolleksjonen, huekolleksjonen, hvorfor den, eller HB-plagg-kolleksjonen kan vi si, ble en stor suksess, tror jeg var at de skilte seg veldig ut i sport. Vi var heldige med å time det inn på i sport, der det kanskje var litt sånn blått og rødt, og kvitt og litt sånn kjedelig, mens vi bare måkte på med farger i... Vi ser jo litt rundt her, og det er jo en sånn fargeverden av eventyr og alt. Så dette er jo en sånn her som var med i den første kolleksjonen. Men en annen suksessfaktor som har vært med Kari er jo at hun, når hun la opp, så ville hun gi noe tilbake til sporten sin. Og startet Kari Trå skilag da hun ville skape en ny Kari Trå. Sant? For det var plutselig et vakuum med ikke alt for mange gode kulekjørere. Nå yngler det. Det er liksom den jobben hun har gjort der, det tror jeg ingen andre har gjort før hun i Idretts-Norge på den samme måten. Altså, hun har rett og slett bare skapt en plass, skapt sponsorplass, altså alt er på stell. For at det kommer en ny Kari Trå i løpet av OL i 2014. Helt sikkert. Vossing er kjent for globetrotter da. Neida. Du er fra fjols til fjells, Kari. Ja. Du er faen med bra sexy, synes jeg altså. Ja, takk, jeg liker eins. Livet er herlig. Du har ikke skjevel. Har du sluttet skjeveleggene dine? Ja.
Veldig bra, Kari. Du er flink, altså. Snill pike.